Hei dere, vi har fått en e-post fra fylket. Jeg tror dere også har fått en gjenpart av den, som sier at nå er det viktig at vi får registrert alle sammen hvilke fag vi har undervisningskompetanse i, og det gjøres i Visma. Og nå er det faktisk slik at dere må hver enkelt gå inn og registrere det, og, eller kvalitetssikre at det er riktig i Visma det dere har. Det som er satt opp der, som dere har undervisningskompetanse i. Årsaken til at vi må gjøre dette er at når Visma Flyt kommer, om ikke så alt for lenge, så vil den være med på å bestemme hvem som skal undervise i hvilket fag i timeplanarbeidet. Og hvis dere ikke er registrert med undervisningskompetanse i fag, så vil ikke Visma Flyt kunne velge dere inn i faget heller. Det gjelder også når det gjelder vikarvirksomhet, slik at dersom en lærer er borte, så skal Visma Flyt være den applikasjonen som gjør at det blir satt en faglærer med riktig kompetanse inn som vikar i faget. Med andre ord, hvis dere ikke nå registrerer dere riktig i Visma, så får dere ikke timer på timeplan, og da blir det antagelig ikke så mye arbeid på dere heller. Og det vil vi jo ha. Så det jeg skal gjøre nå, er å vise dere kort hvordan dere går inn og sikrer at dere er satt opp med riktige fag i Visma, og hvordan dere kan gå inn og legge inn den fagkompetansen dere har, slik at dere kan bli tilgjengelige for Visma når det skal settes opp timeplan, eller eventuelt må settes inn vikar i et fag. Og da begynner jeg. Dette skjer jo over internett, så det betyr at vi må inn på internett. Jeg bruker Google Chrome, som ligger her nede, og kommer meg inn på internett. Så går jeg inn på pulsen. Jeg har den som en noen hurtig, et hurtigvalg her oppe, altså en av mine favoritter. Men hvis dere ikke har det, så må dere eventuelt skrive inn pulsen.hedmark.org. Da vil dere få opp pulsen, slik som dette. Så går jeg inn på nyttige lenker, som det står her. Ser dere det? Nyttige lenker. Trykker på den. Og en av de nyttige lenkene fylket har plukket ut, det er Visma, som ligger hos meg her. Det kan hende at jeg har litt flere nyttige lenker enn dere, men Visma skal dere ha. Så jeg trykker på den. Da kommer jeg inn i Visma. Det neste jeg må gjøre er å, holde på å si, finne meg selv. Det er ikke så vanskelig, fordi her oppe på en menylinje så ligger meg selv. Da har jeg funnet meg selv og trykker på det. Her er jeg. Jeg har lagt inn et bilde av meg. Det kan dere eventuelt gjøre også hvis dere ikke har det nå, ved å trykke på denne redigeringspennen her oppe, og så kan dere legge inn et bilde. Men det er ikke det vi skal gjøre nå. Nå skal vi se nærmere på kompetansen og hvilke fag som vi kan undervise i. Da ser dere at her under personalia, under den blå menylinjen, så ligger det ulike valg, og det ene valget er kompetanse som ligger her. Da trykker jeg på den, og vips, så kommer min kompetanse opp. Nå skal jeg scrolle fort over utdanningen min, og så kommer jeg til undervisningskompetanse, og det er bare for pedagogisk personell, og det er vi som er lærere. Her ser dere at jeg allerede har lagt inn for meg de fagene jeg kan undervise i. Men hvis dere ser ved siden av her, her oppe til høyre, så er det en pluss. Hvis jeg trykker på den plussen, så kan jeg legge til eventuelt andre fag som jeg kan undervise i, som jeg har kompetanse i. Da trykker jeg på den. Da kommer det opp noen rullgardiner, kaller vi dette her. Menyer som vi kan trykke på. Undervisningskompetanse lærer. Jeg kan da altså trykke her, og her velger jeg da et emne eller fag.
Så la oss si nå at jeg har blitt god innenfor språkfag. Ja, da velger jeg det. Nå er jeg mer interessert i å bli god i restaurant- og matfag, så jeg tror faktisk jeg går inn og velger der. Jeg ønsker altså å registrere at jeg har undervisningskompetanse i restaurant- og matfag. Da har jeg valgt undervisningsprogram. Så velger jeg fag. I restaurant- og matfag så er det tre ulike fag, og vi kan da late som jeg er flink eller har undervisningskompetanse til å undervise i råstoff og produksjon. Da trykker jeg på det. Det er klart at her må jo jeg ha et fagbrev og fagkompetanse som kvalifiserer meg. Det har jeg ikke, så det skal vi komme til etterpå, hvordan vi får unngått, hvordan vi unngår at jeg plutselig står med kompetanse i dette her. Men det tar vi senere. Nå har jeg altså valgt råstoff og produksjon, og jeg må også gå inn og velge på hvilket nivå jeg kan undervise. Om det er på VG1, VG1 og 2, eller alle tre trinn. Da velger jeg VG1. Så er det gyldig fra. Og her kan vi sette inn fra når var det undervisningskompetansen var til stede. Og det her står det jo da, begynner det på februar 2018. Det jeg gjorde, fordi min undervisningskompetanse strakk seg tilbake til 2003, så valgte jeg bare en dato, og så gikk jeg inn, og med tastatur så endret jeg til 2003. Så det jeg gjorde, jeg brukte altså tastaturet for å redigere i denne datoen. Det er også sånn at jeg ikke begynte i februar, jeg begynte i august, så da er det naturlig også å sette 1.8.2003 på den. Og så trykker jeg Enter, og da er det registrert der. Så trykker jeg Tab for å gå videre. Her kan jeg spesifisere nærmere, men jeg tenker at det ikke er nødvendig faktisk. Det er hvis dere selv ønsker å vise hvilken kompetanse dere er god på, og hvordan dere underviste. Så det blir nærmest som å forklare litt nærmere gjennom en slags CV. Men det viktige her er å få registrert dette, som vi har gjort ved disse valgene her oppe. Ja, da er jeg fornøyd. Jeg har altså satt opp at jeg kan undervise på restaurant- og matfag, jeg kan undervise i faget råstoff og produksjon, og jeg kan undervise videregående trinn 1. Og dette er gyldig fra 1.8.2003. Dette må gjøres for hvert fag, så jeg kan ikke velge her på råstoff og produksjon flere fag innenfor programfaget på en gang. Jeg må ta ett og ett. Men nå er jeg fornøyd. Og fordi jeg ikke har kompetanse i dette, så kan jeg ikke trykke lagre. Men hvis dere er sikre på at dere har det, i det dere har lagt inn, så kan dere trykke lagre. Jeg trykker avbryt. Men hvis dere ser her, så har jeg altså tidligere lagt inn da de fagene som jeg har undervist i fra tidligere av, og som jeg har kompetanse i. Jeg håper at dette så greit ut, og når dere er ferdig, så er det lagret av seg selv, så da kan dere bare logge av. Og være fornøyde med at dere har gjort jobben med å registrere hvilken undervisningskompetanse dere har. Det var det. Da takker jeg for meg, og er også fornøyd med at jeg har fått testet ut omvendt undervisning. Ha en riktig fin dag.